Jo, prøver vi på nytt med et nytt opptak, i og med at lyden var ikke på tirsdag den 18. i første timen. Så da skal jeg gå gjennom lysarket som ble presentert fram til pausen. Og temaet er grunnlagsdokumentet Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system. Og Satoshi Nakamoto. Først en kort repetisjon av forrige økt. Da var 5. september. Gjennomgang av dokumentet. Og de neste punktene. Hvordan utgjør en bitcoin-node? Hvilke oppgaver bitcoin-noden har? Og videoen separasjon av penger og transportsystem. Da rakk vi ikke forrige gang, så da blir neste gang. Og oppgaver. For de som er interesserte, lasta ned fullklient bitcoin-programvare. Den ble òg gjennomgått i andre del. Den skulle være grei. Spørsmål og svar slik det ble annonsert, den ble ikke gjennomført på det tidspunktet. Generelt vil jeg si at hvis de har spørsmål, er det bare å melde dem på Canvas. Kanskje gjennom diskusjonspunktet. Ja, om spørsmål og svar, det er bare å melde på Canvas under diskusjonen. Eventuelt en melding, eventuelt chat. Men jeg tror kanskje diskusjon er det beste punktet for å ta vare på historikken. Så det er bare å spørre, ja. Hva som helst. Jeg svarer stort sett når jeg er ledig, og stort sett så sjekker jeg den hele tiden. Sist snakka vi om opphavet til bitcoin, og vi gikk gjennom videoen Bitcoins Origin med Andreas Antonopoulos. Og i tillegg til å forklare bakgrunnen for bitcoin, som selvsagt hadde sterk sammenheng med finanskrisa, så så vi òg på den globale betydningen av bitcoin. Altså Andreas, han løfter blikket i sin ganske visjonære presentasjon og så på hva er betydningen av bitcoin langt forbi bitcoin som et investeringsmiddel og det å håpe å bli kjapt rike. For enkelte er det greit nok, det er jo et mål, men bitcoin har nok større potensial enn som så. Og det fikk jo han ganske godt fram. Hovedpunktet i videoen hans det er jo at bitcoin og kryptovaluta er viktigst for den andre halvparten, altså resten av verden. De som ikke har tilgang til finanstjenester eller har dårlig tilgang. For dem er det faktisk nok med en 35 dollars Android-telefon, så har de alle muligheter til å delta i den globale økonomien via bruk av kryptovaluta. Bitcoin og kryptovaluta kan òg fungere som et ris bak speilet for vanstyrte nasjoner. Vi ser det tydelig i Venezuela, men òg i mange andre land. Bitcoin blir da fort en reservevaluta. Amerikanske dollar vanligvis er, men pga. restriksjoner, altså land som er i økonomisk trøbbel, de er ofte raske med å legge hindringer i veien for vanlige folk, slik at de ikke skal veksle den nasjonale valutaen inn i amerikanske dollar. Og da kan kryptovaluta være et alternativ, fordi det er mye vanskeligere å stoppe bruken av kryptovaluta. En ulempe er selvsagt at volatiliteten, altså kursendringene, er fortsatt store i både bitcoin og kryptovaluta ellers. Så det er klart det er forbundet med en viss risiko å veksle inn i bitcoin eller kryptovaluta. Så er det argumentet om
personvern og økonomi. Vi går mot et kontantfritt samfunn. Bare 2-3% av økonomien var basert på kontanter i dag. Det går fort mot null. Og da vil i dag si at vi har 100% sporbare transaksjoner. Alt vi gjør i økonomisk forstand er sporbart. Jeg og mange andre mener at det er viktig å ha et alternativ som ikke er sporbart. Da kommer kryptovaluta inn som en viktig sak. Så er det, som vi også var inne på, dette med grenseløs overføring av verdier. Du kan ikke stoppe bitcoin eller andre kryptovaluta på grensa. Hvis du kan huske 12 eller 24 år, så kan du spasere gjennom en grensekontroll med millioner, om det så er, i hodet ditt, rett og slett. Og du kan regenerere kryptolommeboken din så fort du har passert grensa. Skal du stoppe det, så må du vel til med elektrosjokk eller noe lignende. Og helt til slutt, bitcoin er per i dag det sikreste åpne IT-systemet som finnes, og som verden har sett. I seg selv en stor verdi, og i seg selv noe som bør kunne forklare en god del av verdien til bitcoin, slik den framstår i dag. Det var forrige økt, og dagens økt er jo da en grundig gjennomgang av bitcoin-dokumentet. Jeg har tidligere sett at det ble publisert 31. oktober 2008, snart 10 år siden. Det ble publisert i en liten krins av det som ble kallet, som blir kallet cypherpunk-miljøet. Et nerdemiljø i høyeste grad. Eksperter på kryptografi. Folk som er litt i utkanten av det. Skal vi si, strømlinjeform av samfunnet. Det betyr ikke at det betyr absolutt ikke at det er kriminelle personer, noe slikt. Det er bare folk som da opererer litt utenfor det tradisjonelle. Det var de første som så dette dokumentet. Og det ble ikke voldsomt godt mottaket. Litt merkelig grunn. Egentlig var det bare en person som fant dette interessant, og så begynte å diskutere med Satoshi Nakamoto. Han har et Hal Finney, og er antageligvis den nest viktigste personen i bitcoin- og kryptohistorien. Han døde dessverre i 2014, men viktig person, spilte inn mange endringsforslag til det opprinnelige forslaget fra Satoshi Nakamoto. Og systemet ble satt i drift 3. januar 2009, og har gått så å si kontinuerlig siden gang. Hvis vi begynner med tittelen, så er det klart at bitcoin er digitale kontanter, electronic cash. Første setningen angir egentlig visjonen for dokumentet og for systemet. Altså et system basert på elektroniske kontanter som tillater verdioverføring direkte mellom personer. Eventuelt mellom maskiner og personer, eller mellom maskiner. Uten at du trenger en finansinstitusjon til å godkjenne transaksjonen. Dette er det viktigste med bitcoin og senere kryptovaluta. Eliminering av den tiltrudde tredjeparten. Så ofte er en bank. Det kan jo også være andre. Så står det videre at digitale signaturer er en viktig del av løsningen, men digitale signaturer er ikke nok. Ikke tilstrekkelig for å unngå det som fortsatt var det store problemet for de som prøvde å lage digitale kontanter. Og det er mange som har prøvd. Problemet der var å unngå dobbeltbruk, eller det som heter double spending, uten å måtte bruke en tredjepart. Ingen hadde klart det før bitcoin kom på banen.
Men som sagt, det var mange forsøk, og et av de viktigste var en kryptoekspert som heter David Chaum, som har kommet med mange nye ting, mange bidrag til utviklingen av krypto og kryptografi. Han utvikla tidlig på 1990-tallet noe som heter DigiCash. Men han sleit med å eliminere banken, så systemet var avhengig av en bank for å fungere. Det tok aldri år, og det ble lagt ned etter hvert, etter noen få år. Men dokumentet foreslår en løsning på dobbeltbrukproblemet, double spending. Og det er blant annet dette her node til node peer-to-peer-nettverket, altså et nettverk av likeverdige brukere eller noder. Og løsningen er videre at det blir laget i stadig veksende kjeder og transaksjoner. Og de transaksjonene blir sikra ved hjelp av noe som heter proof of work. Det må settes inn i en arbeidsinnsats for å få lov å lagre transaksjonene til blokkjeden. Transaksjonene blir samla i noe som heter blokk i blokker, derav navnet blokkjeden. Og det blir laga et slags stempel eller fingeravtrykk av hver blokk. Og det fingeravtrykket da blir inkludert i neste blokk, slik at eventuelle forsøk på endringer av tidligere blokker vil være lett å se. Tidsstemplingen er òg viktig for å kunne avgjøre tidsløpet for transaksjoner, altså hva slags transaksjon som kom først, og hvorfor den som kom etterpå. Det er òg en viktig del av dette. Og det er som sagt lett å se hvis noen prøver å endre systemet. Det vil ikke si at det er umulig. Det er mange som misforstår dette og sier at blokkjedeteknologien i seg selv er sikker mot endringer. Det er han ikke. Teknologien er slik at det er lett å se hvis noen prøver det. Men det betyr ikke at det er umulig å gjøre det. Så sier dokumentet videre at, altså sammendraget fortsatt, at den lengste kjeden er den rette, den korrekte. For i blokkjedeteknologien så oppstår det ofte splittinger, det som heter forks på engelsk. Det skjer slik umotivert, f.eks. ved at to aktører finner en ny blokk omtrent på samme tid. Begge er korrekte, følger reglene, begge blir akseptert av nettverket. Men så blir spørsmålet hvorfor en av de to skal du bygge videre på? Og i begynnelsen blir begge to bygd videre på. Til slutt er det ei kjede som blir lengre enn den andre, og det er den korrekte. Og den andre kjeda blir nullstilt, eller kappa av. Alle transaksjonene i den kjeda blir ført tilbake til ubehandla. Og må vente til å bli inkludert i ny blokk. Så den lengste kjeden, forstått som den kjeden som har mest regnekraft sammenlagt bak seg, det er alltid den rette kjeden. Og så en liten kuriositet. Blokkjede har jo fått voldsom oppmerksomhet. Da ordet finnes ikke i originaldokumentet, bare 'chain of blocks'. Så ordet 'blockchain' har kommet til etterpå. Så sier sammendraget litt om strukturen i systemet. Den er minimal, den er så enkel som mulig. På samme måte som Internett, så blir karakterisert som et dumt nettverk. Noe som er positivt. Det høres jo ikke bra ut, men det er også positivt. Fordi intelligensen er flytta ut i endeleddet, nodene, brukerne. Og nettverket og maskinene i nettverket har voldsomt enkle oppgaver. I Internett ruter videre informasjonen så fort og effektivt som mulig. Ikke bry seg om innholdet.
Litt det samme i bitcoin-nettverket. Noen enkle kontroller på at transaksjoner følger oppsett format, at blokker er i tråd med regelverket. Ellers minimalt med intelligens. Bare en kontroll med at reglene blir etterlevde. Og da er det ruta videre transaksjoner som blir hovedsaken. Ruta videre transaksjoner, og senere ruta videre blokker. Så da er samling av transaksjoner. Da gjør du òg at deltakere i bitcoin-nettverket, altså noder. Og da tenker vi her på full klientnoder, altså de som har den komplette blokkjeden og hele historikken med seg og har en fullstendig versjon av programvaren. De kan komme og gå i systemet akkurat som de vil. Det påvirker ikke systemet. Så det er ikke avhengig av at alle online eller at et visst antall er online. Her kan maskinene komme og gå nett som de vil. Dokumentet er inndelt i 12 deler. Vi skal gå gjennom alle 12. Se på hovedinnholdet. Introduksjonen har vi for så vidt vært inne på gjennom Bitcoin sitt opphav og videoen til Andreas Antonopoulos. I dokumentet så er det lagt mer vekt på problemet med dagens handel på internett. Og de hindringene og problemene i og de fordyrende mellomleddene som finnes. Og at et system basert på der tilliten er basert på kryptografi og ikke finansinstitusjoner, vil være bra og vil være mye billigere. Kapittel 2 handler om transaksjoner, altså verdioverføringer mellom aktører. Og i bitcoin er det jo overføring av bitcoin. Definisjonen av en elektronisk mynt, altså en bitcoin, den er ei kjede av digitale signaturer. A chain of digital signatures. Hver eier av en bitcoin har fått den bitcoin fra noen annen, altså en inngående transaksjon. En bitcoin-transaksjon har alltid en eller flere inn-verdier, inn-transaksjoner, og har alltid minst én gjennom flere utgående transaksjoner. Og ved å overføre en bitcoin til neste person, så signerer eieren med sin private nøkkel, inkluderer mottakeren sin offentlige nøkkel. Og dermed så overtar neste person eierskapet, fordi det er bare den personen som kan låse opp med sin private nøkkel. Vi skal se på dette med offentlig og privat nøkkel og offentlig nøkkelkryptografi. For det er helt sentralt i systemet, og det er helt sentralt i alle kryptovaluta-blokkjedesystem. Det er en av de viktigste byggesteinene. I dokumentet så er det illustrert på denne måten. Kan være litt vanskelig å ta umiddelbart. Det blir fort litt kokt i toppen når du begynner å studere slike figurer. Men forenkla sagt så er det, hvis vi ser på den første transaksjonen, så kommer det inn en tidligere transaksjon, den pila som kommer inn fra venstre. Eier null er den som eier den transaksjonen. Han eller hun signerer på den transaksjonen med sin egen private nøkkel og inkluderer neste eier, som da er eier én, sin offentlige nøkkel. Det samme skjer i neste transaksjon, der eier én overfører bitcoin til neste person igjen ved å signere med sin private nøkkel og inkludere neste eiers offentlige nøkkel. Og slik vandrer bitcoin fra eier til eier, dvs. Si, vandrer ikke helt sikkert. Bitcoin ligger alltid på blokkjeden
og skifter bare eier i form av at det er nye overføring til nye nøkler. Nøklene skifter, det er nøklene som egentlig skifter, her, og bitcoin blir liggende der det ligger. Bitcoin forlater aldri blockchain, og bitcoin er på blockchain, og det er litt merkelig at bitcoin er ikke i lommeboken. Ikke i bitcoin-lommeboken. Så ordet bitcoin-lommebok er jo litt misvisende. Bitcoin-lommebok inneholder bare nøkler. Det var så langt vi kom i første timen forrige tirsdag, altså 18. september. Og siste del av den dobbeltimen, da fungerte lyden, og den videoen er alt